Jeg heter Eva Røstad. Jeg kommer fra foreningen NASPA, som en norsk forening for arvidisk plastisk paraparese ataksi. Og jeg bor i Horten. Med rullestolrugby for første gang. Ja, det er første gang. Hva var det som gjorde at du inspirerte deg til å prøve dette her? Uvitenhet om det i det hele tatt. Jeg visste ikke noe om det, så det var egentlig bare å hoppe ut dit og prøve. Hva synes du har vært vanskeligst å mestre nå i innlæringen? Holde seg, la være å ta på de andre stole og dem som sitter i, som ja. Da ikke er lov. Det er litt vanskelig hvis du skal prøve å ta varm. Ja. Ja. Ellers så har det vært enkelt. Samholdet på laget er veldig inspirerende, og ja, vi er jo nesten som et vanlig lag og roper på hverandre. Ja. Som det. Det er bra. Er dette noe du kunne tenkt deg å begynne med hvis det var et rullestolrugbylag i ditt lokalmiljø? Ja, faktisk. Ja, ja. Så bra. Lykke til videre med opplæringen. Ja, takk skal du ha. Ja, Jan Reide Birkeland kommer fra Klepp stasjon og er i NASPA-foreningen. Arvelig spastisk paraparese, ja. Så det er ikke rett beskrivelsen da, men vi kaller det bare på HSP. Ja. Nå er du klar for å kjøre tilrettelagt zipline, som det heter, og en luftig opplevelse blir det. Og hvordan er det med nervene nå da? Det er helt fine. Det er helt fine, helt rolig? Helt rolig. Ja, ok, tøffing. Ja. Men hva ønsker du å oppnå da ved å prøve denne attraksjonen? Nei, det er høyden å få krysset på en checkpoint, at jeg har tatt zipline da. Ja, og du har litt høydeskrekk, eller? Nei. Ikke i utgangspunktet? Nei, altså jeg strikker opp droppen, altså, men... Ja, det er topp. Ja. Ok, vel, da får jeg bare ønske deg god tur. Ses på andre siden. Det gjør vi. Etter å ha prøvd denne tilrettelagte zipline. Det var en herlig luftetur. Herlig luftetur? Ja. Det er en god beskrivelse. Vil du anbefale dette for andre? Absolutt. Og hvorfor det? Fordi det er ikke farlig helt da. Det er ikke farlig helt da. Nei. Det er god mestring. Vi har jo hatt folk nå som har hatt høydeskrekk og har prøvd det, og det ja. Helt greit. Så bra. Veldig sikker. Hjertelig takk for turen og besøket, og ha en fin dag fortsatt.